Ta vel imot, direkte fra der, Vegard Ylvisåker! Hei! Takk for sist. Gamle Tørna. Turning! Du kan kalle meg for The Terminator, hvis du vil. Ja, eller Tønna. Ja, Tønna. Tønnesen. Oi! Tørnquist. Jeg kaller deg for Vegard Ylg. Ylg? Ylg fra Dance with the Stranger, kan jeg kalle deg. Ja. Da har vi en prat i gang. Ylg with a stranger. Ja. Fy faen, så koselig. Whatever. Hva som har skjedd med deg i sommer, egentlig? Hæ? Hva som har skjedd med deg i sommer? Blitt brun, slanka meg litt, driver med yoga, spist hvetegress. Spist Hvetegress. hvetegress? Du er skikkelig allergisk mot... Men, Ylvis, du er jo her. Ja, that's right. Jeg synes dette var en veldig fin start, Einar. Ja. Lykke til videre i programmet. Takk. Jeg synes det er lurt det du gjør med den åpningen der. Ja. For sånn dramaturgisk så kan det bare gå oppover. Ja. Det er veldig lurt. Ja, Ikke det er sant? enig. Det er et Men godt det triks. kan hende at vi må ta alt om igjen etterpå. Men du, jeg må gratulere deg da med ny status som verdensstjerne. Tusen takk. Gratulerer med sesongstart. Gratulerer med da The Fox, som da er nå blitt en av Norgeshistoriens største hits noensinne. Det er jo helt sjukt. Ja. Nå så skal vi da få en sniktitt på deres nye single. Hva kaller det? Musikkvideo? Låt? Ja, i hvert fall ikke en single. Det er vel mer man kan jo kalle det en sketsj, men det er jo en musikkvideo. Det er musikk og bilde satt sammen i system, klippet på data, blir et ferdig produkt. Hva heter den? Den heter The Cabin. Hva handler den om? Den handler om en hytte. Ålreit. Er det alt? Da underskjeller jeg den nå. Nei, altså jeg synes du gjør kjempejobb. Takk skal du ha. Da selger jeg den stort inn til hele verden. Her er... Hvem er det som har... Altså, it has a size and it has a shape. Hvem var det som skrev teksten? Akkurat den var bare improvisasjon da. Ja, for jeg bare synes det var så morsomt. For det er jo mange gjenstander som har de Ja, egenskapene. det er jo det. Jeg synes det er min favorittlinje i hele sangen. Men du, dere er jo som sagt blitt verdensstjerner. Altså, dere har debutert på Billboard-listene med en 29. plass. Det er Norges tredje beste gjennom tidene. Er det? Det er jo A-ha på første, Ja. M2M hadde en 21. plass. Da er det en 29. plass. Det er det tredje beste i historien. Dette, vet du hva? Dette er det ingen som har fortalt meg før, Nei, faktisk. så gratulerer Jo, tusen takk for det. Men med den her nyvunne statusen her, Ja. hvilke internasjonale medier er det som har kontaktet dere? Ja, det er mye. Altså, nå skal det sies for å være litt sånn kjedelig da. På et eller annet tidspunkt så måtte vi si sånn, vet du hva, til management og sånt, at kanskje dere bare tar dere av dette her. Vi må bare lukke ørene litt. Vi må fokusere på TV-programmet, ellers så blir jo det shite. Men det jeg kan si, er i hvert fall jeg hadde et møte med Vegard i forkant av programmet for å se om vi i det hele tatt skulle få det til. Ja. Og da ble det møtet avbrutt av et intervju med Washington Post. Ja, det er sant. Vegard i forkant av programmet for å se om vi i det hele tatt skulle få det til. Ja. Og da ble det møtet avbrutt av et intervju med Washington Post. Ja, det er sant. Og var det ikke et intervju med USA Today også? USA Today, Washington Post. Og var det Good Morning America som også ringte Good under det Morning møtet? America. Det ble et veldig dårlig møte. Hva heter det? Et eller annet Telegraph. Men Fanaposten eller Bergens Tidende? Fanaposten har ikke... Nei, vet du hva, jeg var Men inne de har på, ikke snappet det opp ennå. jeg var inne på Fanaposten i Det er dag. litt sånn, vi samler opp YouTube, sant? Det som har vært de siste 2 månedene, så ser vi på det. Til orientering så er det Fanaposten. Det er lokalavisa der Min du... lovis, ja. Men de hadde ikke, det var ikke på... Altså, jeg scrollet helt til bunns. Det var ikke nevnt med et ord. Er det sant? Hæ? Det er jo helt fantastisk. Det kan godt hende. Du vet, bergenser er jo litt sånn, når vi har flyttet til Oslo, så har det vært litt, ja, så dere har flyttet til Oslo, det var bare til drittlendingene. Sant? Det har vært- Ja, de er veldig såre på det der. Ja, skal Altså, de dere vurderer flytte ikke nå som da? lokalstoff lenger. Hæ? Nei, da er de litt sånn sure. Litt sånn, ja, jeg hører. Så det er flytende i studio. Veldig voldsomt. Ja, så morsomt å Er det følge den, Ja, det har vi aldri. tror du ikke det er den ekle reven fra... Jo. Det er like Fluer i ræva. fluer. Og jeg vet ikke hvordan jeg skal klare
Men Vegard, nå er det jo sånn at du er gjest hos meg i dag. Ja. Det har du jo sikkert Ja. notert deg. Ja. Og da er det jo bare rett og rimelig at jeg får lov til å være gjest hos deg senere i dag. Det går vel greit? Ja, det er normal høflighet. Ja, det er sånn vi opererer. For det er jo sånn at når man har sitt eget talkshow, som du og jeg har, så er man så heldig at man har noen som gjør researchen for seg som regel. Og når du er på jakt etter å komme til bunns i et land, så sender du ut din snushane, som heter Magnus Devold. Han ser sånn ut. Mens jeg, når jeg har lyst til å komme til bunns i noe, så sender jeg ut min snushane, som heter Gunhild Dahlberg. Hun ser sånn ut. Jeg tenkte vi kunne se litt på hva som skjedde da Gunhild og Magnus var ute og møtte seg om dagen. For å gjøre litt Jeg hadde håpet du kunne gi meg litt sånn bakgrunnsinfo om Vegard Ylvisåker. Ja, det er sikkert det. Det er han med mørkt hår, ikke sant? Ja. Han virker liksom veldig forfengelig. Jeg tror han er hos frisøren en gang i uken. Herregud. Det er jo helt sykt. Men kan dere spøke med at han er såpass forfengelig, eller er det en sånn Jeg kan ikke det. Nei. Nei. Jeg kunne fått litt grann på Einar også. Ja, selvfølgelig. Men er den latteren ekte, eller er den falsk? Jeg får ikke lov til Einar å svare på det spørsmålet. Får du ikke lov til Einar? Nei, Hvorfor ikke det? vi kan jo snakke om det. Da Det er så mange som maser Da om er det noe falsk, da. Når du ikke får lov til å si noe. Jeg kan ikke si noe. Jeg skriver at den er falsk, jeg. Har du sett han i joggebukse, eller er han liksom... Er det bare dyre dresser? For de har jo jævlig mye penger. De har jævlig dyre dresser. Ja. Er det bare det Han de kommer går jo i? til jobb i sykkelshorts. Er det sant? Ja. Han kommer, og så går han alltid en sånn runde inn i redaksjonslokalet med sykkelshortsen. Og så går han og skifter. Etter liksom alle har sett at her kommer Vegard i sykkelshorts. Liksom. Men det er sånn sykkelshorts som du tar på, og så tar du liksom sånn seler over, som liksom henger fast, sånn at den buksen skal henge fast på kroppen. Liksom. Det ser jo helt nerd ut. Det koster sikkert, jeg vet ikke, 10 000 kroner eller noe. Jeg har hørt at Einar har veldig høy IQ. Hvor høy er den egentlig? Jeg vet ikke. Han bare skryter veldig av at han har høy IQ, men jeg har aldri sett noen papirer eller... Jeg vet ikke. Men hvor kristen er han egentlig? Jeg vet ikke. De har jo misjonærforeldre. Ja. Så det er Ganske vel kristne, noe i altså. bånd der. Men har han talepei eller en så rar R? Akkurat som han har en sånn snørrklyse i halsen. Ja. Jeg tror det, Er det det? det har Polypper, noe eller? med... Kanskje en sykdom, kanskje han mangler drøvel eller... Jeg har aldri sett drøvel nå. Nei. Nei, helt seriøst så ble jeg litt lei meg for han ikke takket meg på Komiprisen. Gjorde han ikke det? Det er kjipt, altså. Det er dårlig gjort. Jeg føler ikke at han ser meg. Tror du Einar er glad i deg? Nei, egentlig ikke. Er Vegard glad i deg? Nei. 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 Ja, men Gunhild er jo kjempeglad i deg, jeg. Hvorfor takket du meg ikke på Komiprisen da? Ja, men jeg Glemte meg helt kom bort. til å glemme deg. Hvorfor spurte du om Ja, jeg var men- kristen? Du virker veldig kristen. Nei, Jo. må du gi deg. Er jeg den første som sier det? Forbannet drittkjerring. Det er ikke mye- det er ikke mye kristen. Men Magnus bekrefter jo. Ja, men altså, han er jo helt ute. Fra misjonærforeldre. Det er, altså, vi har jo ikke misjonærforeldre. Har dere ikke det? Nei. Altså, Dere er født i Afrika? min far sa jo at han ville ikke komme i dåpen til ungene mine. Det er jo liksom der. Er det sant? Ja. Det er misjonær. Det er ikke han er. Det sier jo litt om hvor glad jeg er i han. Ja, men, Så han hadde jo for så vidt rett der. Men sykkelbuksa, er det... That's a fact. Er du stolt Men av? altså, det Er det sant at du går en sånn Nei, fordi at her, ok, la oss sketsje opp kontoret vårt her. Sant? Her er inngangen på kontoret. Her er kontorlandskap, som det heter. Og her er mitt kontor.
hvordan i helvete skal jeg komme meg hit? Altså, da må jeg klatre opp på fasaden. Jo, men da skal du gå en runde. Nei, jeg går ikke en runde. Men det er veldig ofte folk som spør meg Vegard, hei, du som er så viktig og har så gode synspunkt om ting. Sant? Ja, jeg må inn her og se på klippen. Å, Vegard, godt du kom. Du skal voice noe med den fantastiske stemmen din. OK, inn der. Sant? Så blir du gjerne en liten runde av det. Men la meg spørre deg, hvor er toalettet i når du går? Ja, toalettet, der. Det er det, ja. Men Hvorfor skifter du ikke der? Før du Nei, går det er så jævlig lite, og alle klærne mine ligger her inne. Hvorfor legger du ikke noen av klærne dine der inne? Jeg kan ikke legge klærne på driten. Som researcher i dette programmet så har jeg researchet opp enda mer. Ikke bare den samtalen med Magnus, men jeg fant noe på internett som jeg har lyst til å dele med dere. Og kan jeg få inn en datamaskin? You dug up some dirt? Yes. Datamaskin? Nei, det er ikke dirt. Ah, okay. Det er kjempekoselig. Kjærlighetsbrev. Er det Dalberg-show underveis? Ja. Kan jeg få lov til å dele dette med dere? Ja, selvfølgelig. Vi har god TV. Yes, da skal jeg lese høyt fra et forum som heter Barn i magen. Barn i magen-forum på nett. Yes. Ja. Og så snart man skal gjøre et Google-søk, så havner man inne på sånn Barn i magen-sider. Ja, men kanskje Mamma-forum, Kvinneguiden. Det er et slags røykehjørne hvor ingen røyker. Man bare prater om alt mulig rart. Slenger rundt seg med det ene og det andre. Ja. Og da kom jeg, når jeg skulle snakke research om Vegard Ylvisåker, så kom jeg over dette her. Herregud, jeg er så forelsket i Vegard Ylvisåker. Oh my God. Prikk, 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 prikk. Ok, da leser jeg. Det er bare så ufattelig teit. Går og drømmer rundt om hvordan han er, og hvordan de skulle hatt det sammen. Hele den vanlige forelskelsesregla. Men jeg har aldri truffet ham eller sett han i live. Vil så ha forelskelsen bort, føler meg utro rett og slett. Har ikke sagt dette til noen andre enn her. Husk anonymknappen. Er vel kanskje ikke noe å gjøre enn å bare vente til Vegard svinner hen fra mitt minne. Råd eller noen trøstende ord til et hjertesukk. Altså, dette her er en dame som har født noens barn, er gift, men trives ikke i ekteskapet, og har supercrush på Norges Justin Bieber, Vegard Ylvisåker. Og din agenda her er? Vi må hjelpe henne, for hun må jo bare tilbake til mannen sin. Og slutte å tenke på deg. Da setter vi opp noen punkter. Ja, det er veldig fint at hun får vite om dine dårlige sider, så tenker hun, fy faen, han er et rasshøl. Han drømmer jeg ikke mer om. Nei, jeg svarer her nå. Og skal vi svare? Ja, så svarer vi som du svarer. Først og fremst så høres det jo trist ut at du har det sånn. Å, så empatisk det var. Jeg er ingen god idé for deg. Nei. Fordi. For det første, ikke så veldig empatisk. Jeg svetter lett. Hår på ryggen. Det er kult. Litt oppmerksom. Spør meg om følelser, og jeg kan ikke gi deg noen ting. Spør meg om norske flyplasser, og jeg skal gi deg svar på alt du lurer på. Nå tar du en råkjent, da. Hvis hun er veldig flyinteressert, så sitter Ja, du det flest. er sjeldent. Og i så fall så kan det jo hende at jeg begynner å vurdere det. Gjerne ha noen flere dårlige egenskaper. Ja, jeg har stygge føtter. Og stygge føtter. Stygge Få den føtter. Og eksem. Ja, det er ekkelt. Stygge føtter. Hvor har du eksem? Bytter tånegler Hendene. og har sykkelshorts til 10 000 kroner. Ja. Andre ting som jeg er dårlig. Jeg jobber sykt mye. Jeg kommer aldri til å ha tid til deg. Ja, nå er det sånn nettmobbing nå, nesten. Nei, det er ikke Ja, altså nettmobbing er det fra første stund. nettmobbing, er det ikke. Dette er jo bare, du bare lister opp en del faktum Ja. som gjør at hun ser seg om etter andre. Ja. Ja. Den jævla fluen er jo overalt. Vi har Det er jo Vet du hva? Vi skal helt ta den åpenbart, det er fluen. første gang. Vent, nå skal vi ta den fluen. Den er bak deg, Gunhild. Ikke vær redd, jeg skal ta den. Du kan få noen av Ikke de slå kortene jeg har meg, brukt. da. Ja, vet du da? Nå må vi få kamera bak her, for han står på stanga her. Trenger Er det det. lov å drepe på TV? Ja. Ok. Og det som er lurt med fluer, det er å gå foran dem, og så spenner jeg hele kroppen. Down! Tok jeg den? Gjorde du det? Jeg vet ikke. Kan vi få det i sakte film? Kan vi få det i sakte Han film? fikk vondt i hånden jo i hvert fall. Jeg tror jeg tok den. Bra! Bra. Får vi dyrevernere på nakken. Ja, vi har fått det et par ganger før. Så trykker jeg bare send, jeg da. Greit? Dette er utenfor min... Det er ikke jeg som er programleder i det showet der borte, så det... Profilen Nei, det vil ingen av oss programleder det der. Lille minishowet der. Dalberg-show. Ok, du skal vi legge fra oss den, Vi runder det showet ditt snart, eller? skal vi legge fra oss den laptopen, eller? Ja. Kan ikke noe.
Jeg synes du flink, jeg. Og så er jeg så glad i deg. Ikke hør på de der... Noen kan hente laptopen, for nå er Gunnhild ferdig. Nå er Gunnhild ferdig med den der. Jeg kaster den bakover, og så skavler han her. Nei, men vi har jo reddet en stakkars sjel. Det har vi gjort, og det er gode Fra lykkelig nyheter. forelskelse. Men nå er vi ferdig med Dalbergshow for en liten stund. Vi er ikke ferdig med å bli kjent med deg, Vegard. Nei, det tar lang tid. For her i Tørnquist-show, se, nå har jeg glemt, så bare kikke ned igjen. Her i Tørnquist-show, så ønsker vi å være et inkluderende... Jeg aner ikke hva vi holder med. Så ønsker vi å være et inkluderende web-tv-program for folk flest. Det er en skrevet setning. Og derfor pleier vi noen veldig få ganger, altså pleier vi å invitere seerne våre til å sende inn noen spørsmål til gjestene våre. Så også i dag. Skal vi se hva som har kommet inn denne gangen da? Så spennende. Se på dette. Hei, dette er Bård Ylvisåker. Jeg har ikke noen spørsmål, det er mer en oppfordring. Jeg vet at du har båret på en hemmelighet i veldig mange år. Det er veldig vanskelig for menn å snakke om ting som kan være vanskelig og sånt. Og så vet jeg at du har båret på en hemmelighet for din egen mor faktisk, som involverer et busskort, noen maskerte menn, og til og med politiet på et visst plan. Så jeg tenkte jeg skulle bare hjelpe deg og dytte deg i retning. Nå lurer det norske folk, nå lurer kanskje mamma, hun ser jo på også. Kom og ut med det. Bli ferdig, få det overstått. Fortell oss hva som skjedde den dagen på snuplassen. Ja, Vegard, da er jo A sagt. Nå svetter du. Jeg svetter ikke, jeg svetter aldri. Nå får du mer eksem. Ja, det tror jeg. Jeg kan poppe ut litt blemmer her nå. Men hva var dette? Dette var... Fy faen, hæ? Altså, vi vet jo ikke. Vi aner ikke hva dette er for noe. Nei, dette er en historie som kommer fra gamle dager. Jeg var kanskje 9 år gammel. Og så var jeg veldig redd for å få kjeft når jeg var liten. Så for så vidt det er bra da, men i dette tilfellet så har det jo ballet litt på seg. Så det som skjedde var at jeg sto nede og ventet på bussen. Jeg har så da klart å miste busskortet mitt. Og fant ikke noe sted. Og så fikk jo da det konsekvensen at bussen kjørte forbi, og jeg kunne ikke være med. Og så måtte jeg gå opp igjen, hjem igjen, og mamma spurte hvorfor jeg ikke... Mamma spurte hvorfor jeg ikke hadde reist på skolen. Og så begynte jeg å finne på en sånn historie om at det var noen som tok busskortet mitt. Og i det jeg sier det, så skjønner jeg at nei, dette må ikke jeg si, dette er jo bare tull. Og så begynner hun bare å grave, ikke sant? Hvem har tatt det? Nei, det var noen som kom forbi. Og liksom begynte å dytte på meg, og så tok de bare busskort for å være kjipe. Ja, vet du hvem det var? Nei. For de hadde finlandshette på. Idioten. Ja, og så tenkte jeg, jeg kan jo ikke liksom bare plutselig si at jeg har løyet om dette her, bare fordi jeg ikke vil ha kjeft. Og så ble jo mamma selvfølgelig livredd, sant? Lille barnet hadde blitt ranet av maskerte menn på busstoppet. Og de hadde tatt busskortet. Og så ble jo det en greie, så hun bare rett ned på skolen og fortalte det til rektor, liksom, og det ble jo masse oppstyr, og til slutt så kom det politimann og forhørte meg, og jeg måtte si til politimannen at det var noen maskerte menn som hadde tatt det busskortet. Og det er jo så jævlig kjipt, altså det er sånn VM i lyging, men jeg har liksom skilt meg inn i en sånn spor, du kan liksom, altså hvor tid skal man som 9-åring bare legge korta på bordet. Ja, vet du hva? Nå er det nok. Nå har vi nådd det stadiet der. Jeg må bare legge inn årene og si at dette var bare løgn i forbindelsen, for jeg er så redd for at hun der skal kjefte på meg. Men hvorfor har du ikke sagt det senere? Nei, fordi at det har jo alltid vært litt sånn ubehagelig det greiene. Men når det blir presentert, han er fuckings idioten der, så kjenner du at det stikker litt igjen. Det er jo ikke, jeg har jo ikke for vane å drive og liksom lage sånne løgnhistorier. For dette er altså en historie din mor... ikke vet om. Nei. Og fremdeles akkurat nå, før vi får publisert dette programmet. Ikke vet om. Fy flate. Hvordan kommer hun til å ta det her da? Jeg vet ikke. Jeg kan hende jeg må ringe henne først og si... Fy søren. Hvordan føles det å ha lettet hjertet sitt da, endelig? Nei, det er jo for så vidt sant som Bård sier at
At han skulle hjelpe meg over kneiken der. De har liksom skjermet meg litt, så de har snakket med Bård om det. Sånn, du vet det, han Vegard opplevde en litt sånn tøff greie. Og dette fikk jo ikke jeg vite før mye senere i livet, sant? Så da fikk jeg litt dårlig samvittighet. Men det kan hende jeg må stikke ned på politiet. Hva er det jævla fluen igjen? Ja, den tilbake. Jeg klarte ikke å ta han i sted. Vegard Ylvis. Dette er det nye Skavlan. Dette er det nye Skavlan. Jeg kjenner på tåren. Hæ? Griner du nå? Nei, nå rusker jeg. Han griner aldri. Jeg griner aldri. Svetter aldri, griner aldri. Jeg er svetter som en hest. Nei, det var det du gjorde. Ja. Du er jo som jeg er jo som du sikkert har merket journalist. Ja. Du har merket at jeg er journalist. Ja. Og jeg må bare spørre deg, Vegard Ylvis, har du en tatovering? Yes, det har jeg. Det visste du. Det visste jeg, vet du. Vi er journalist, jeg har gravd Du i har saken. gjort research. Research. Yes. Kan vi få se Jeg på har den? gjort Er det research. en mulighet? Hæ? Om du kan se tatoveringen, ja? Ja. Ja, selvfølgelig kan du det. Whatever you want. Jeg har litt trang bukse på meg, så jeg er klar. Skal vi se. Her kan jeg... Hvordan gjør vi dette? Seriøst? Seriøst. Det er veldig rart tatovering. Altså, Er det en rar tatovering? er det lov å spørre hvorfor? Ja, det har en veldig logisk forklaring. Ja. Det var sånn at vi skulle... Jeg tror jeg må sitte med... Vent. Det er så fint at det sto sånn, Skal jeg hjelpe Det deg? er uvanlig blant Skal jeg ta gjestene. den ned? For først, skal jeg ta Nei, den kan du ned? velge Hvorfor selv. la den være der? Det var så fint. Jo, men jeg skal vel sette meg ned. Skal jeg stå sånn? Du kan godt stå som resten av programmet. Nå jeg hvis du- forteller. Ja. Jo, nå skal du høre at det hadde seg slik at i fjorårets sesong med I kveld med Ylvis så hadde vi et UNICEF-program på slutten. Ja. Want to see this? Ja. Du kan ta på hvis du vil. Nei, jeg vil ikke. Nei, ok. Nei, vi hadde et UNICEF-program der vi skulle samle inn penger da, Ja. til de fattige i verden. Og da skulle vi samle så og så mange fadder på denne kvelden her. Og hvis det jeg tror det var hvis det oversteg 2500 fadder, så skulle jeg da få en straff. Og da hadde jeg gått med på det, og så hadde Bård og Kalle da funnet ut, eller det var Bård og Magnus, hadde funnet ut at jeg skulle få en tatovering. Se en kveld-logoen. Som jeg jo selvfølgelig ble veldig glad for. Men jeg kunne ikke gå tilbake på det, sant? Det er jo noe med det. Nå er jeg på TV, så forteller man jo de dummeste ting, og gjør de dummeste ting. Er det lov å spørre hvordan det fungerer i hverdagen der? Er det noen gang du møter noen problemer med en sånn type tatovering, eller? Nei. Nei, på stranda i... Ja, det var jo litt sånn at jeg glemte det på en måte, for dette var jo i november, sant? Så jeg så det jo aldri. Jeg ser den jo ikke selv, så jeg glemmer det jo. Det er jo det fine med det. Men når sommersesongen kom i år, så kjente jeg litt sånn at ok, det var jo det var kanskje ikke så kult. Men har du hørt noe fra Nummis og Rønnis angående den tatoveringen din? Nei, har ikke det. Nei. For jeg må jo si at hvis du hadde tatovert Tørnquist-show-logoen, så hadde jeg vært veldig sånn usikker på om det var ironi, eller om det var faktisk en hyllest der, da. Og så er det sånn at jeg jobber i samme bygning som Nummis og Rønnis. Og det jeg gjorde tidligere i dag, var at jeg stakk nedom dem med et lite kamera på slep, da, vet du. Og så spurte jeg dem om de var fornærmet, rett og slett. Jeg skulle bare sjekke om de var fornærmet. Se på dette. Hallo, boys. Jeg skal ha Vegard Ylvisåker som gjest i kveld på Tørkeshow. Ja. Så jeg vet ikke, de kjenner til den tatoveringen hans på... Det er så kult at han er så fan. Helt rått, altså. Det er veldig gøy. Ja, altså, han må jo være blodfan som tatoverer oss nedover leggen. Da. Fantastisk. Han kommer som gjest nå? Ja, skal. Jeg skal ha gjest. Du, det har vi tenkt på lenge. Vi skal har jo noe sånn- skrive autograf til bare, for det kan jo du overrekke i studio, i og med at han er så fan. Ja, hva tror du ikke det egentlig? Ha med en sånn, er det en sånn kopp fra Camp Senkveld Nordfjell? Kan du gi den? Ja, gi den. Ja, det er kult. Så hilser du for oss og sier dritkult at han følger med og er så Veldig gira. kult. Det er veldig gøy, altså. Veldig gøy. Utrolig Og gratulerer med The Fox, det er kult. Ja, veldig kult. Yes. Fett med tatovering. Ta med den. Ja, men det... Ja, fint, det kan du bare gi da, vet du. Ha det! Moro. Du er veldig gøy. Så da har du altså fått, vær så god, har du fått signert bilde og modell med Bård, fy og flate. Camp Senkveld Nordfjell Edition fra gutta her. Det eneste jeg mangler. Jeg er jo perfekt. Jeg har jo Svalbardkoppene og Oscarsborg og alt. Ja. Gratulerer så mye. Tusen takk. Ja. Dette var jo veldig hyggelig. Da er det faktisk over for denne gang. Høstens første program er unnagjort. Med bravur, vil jeg absolutt si. Jeg skal få lov til å takke Joakim først, min gode bestevenn. Du har vært kjempeflink i dag. Også ikke altfor belærende i tonen, men jeg har lært litt av deg samtidig, synes jeg. Og Gunhild, more than just friends.
Just Du er flink. friends. Du var more than just friends. Tusen takk for innsatsen. Takk for at jeg fikk lov til å komme. Du fikk ha ditt eget lille show under der også. Det var Yes. kjempeflott. Og så Vegard. Tusen takk. Du har vært veldig bra gjest. Jeg syns du det? Ja. Ja. På en skala fra 1 til 6, hva vil du si? 5. Ja. Ja, det er ikke så verst, det. Nei, det er bare. Og for å få mer av denne gnistrende stemninga vi har mellom oss her nå, følg med på TV Norge i kveld med Ylvis klokka 21.30. Husk også å se på Tørnquist Show neste uke. Da får dere se mer av det her.